Stavanger, the most beautiful city. Marvelous. I går var det mange i Sør-Norge som fikk temperaturer over 20 grader og hadde et alldeles nydelig vær. Stavanger var ikke et av de stedene. Det meste forsvant i tåke. Den tåken den ligger nå i morgentimene. Vi kan jo håpe at den forsvinner i løpet av dagen. Men havtåke og Stavanger, det har alltid vært et stort problem. Men i løpet av noen dager så må det vel gjerne bli et solgløtt i Stavanger og ønsker alle sammen der en riktig god dag. Altså nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. At nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap, folk. Det begynner å stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut, du ikke lov veksen til! Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot opp meg!